ikke synge når julepresang? Hvorfor kan jeg ikke ringe når klokka klang? Hvorfor må jeg stå når kommunen er ansatt? Hvorfor kan jeg ikke drite når de andre har dratt? Hvorfor kan jeg ikke være når pute var? Hvorfor kan jeg ikke bære når rumpa bar? Hvorfor kan ikke jeg ta når blære katar? Hvorfor er ikke dette humor når det er anfar? Hvorfor kan ikke A være B når NRK? Hvorfor kan ikke jeg gå når sylte lapper? Hvorfor kan jeg ikke jogge når yoghurt? Hvorfor kan jeg ikke si når Mona Lisa? Hvorfor kan jeg ikke tisse når det skjeve tårnet pisser? Hvorfor kan jeg ikke renne når deodorant? Hvorfor kan jeg ikke finne når elefant? Hvorfor? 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 Hvorfor kan jeg ikke kysse når hele Norge har kysst? Hvorfor kan jeg ikke lekke når neglelakk? Hvorfor kan jeg ikke rekke når anorakk? Hvorfor kan jeg ikke stikke når øyestakk? Hvorfor kan jeg ikke tikke når tusen takk? Hvorfor kan jeg ikke ta når apotek? Hvorfor kan jeg ikke være danone når Edvard Munch? Hvorfor kan jeg ikke vise når Wenche Foss? Hvorfor kan jeg ikke nekte når tropisk nektar? Hvorfor kan jeg ikke kysse når hele Norge